Hei, mitt navn er Liv Thorsen, og jeg er 77 år gammel og er fra Norge. Min mann Kjell ble diagnostisert med Alzheimers sykdom for 9 år siden og bor hjemme. Jeg er aktiv i den lokale demensforeningen og ser hvordan mange sliter i hverdagen. Problemstillingen jeg vil trekke fram er mangelen på ulike boformer når en har en demensdiagnose. I Norge vil regjeringen at vi skal bo i eget hjem lengst mulig, men for personer med demens så trenger vi en mellomting mellom det å bo hjemme og komme på et sykehjem. Et sted hvor det er varierte aktivitetstilbud og tilrettelagt for sosiale møteplasser. Dette er grunnen til at jeg ber dere støtte oppfordringen til europeiske ledere om å gjøre demens til en prioritet.